fort. Bruker ca. 500 liter i timen på fullt, og da kommer vi godt stykke på det. Så nå her som sier i morgen, så regner vi med at vi bruker en ca. Ja, 700-800 liter. Hva tanken er på? Den er på akkurat 1000 liter til sammen. Ja. Så vi klarer oss med, egentlig med god margin.